Velkommen til Ny på Nytt. Vi skal straks i gang med å oppsummere ukas nyheter, men først fikk 8 millioner for 9 måneders arbeid. Der ser dere, det lønner seg med redusert arbeidstid. Ordfører i harnisk over fremstilling av Røkke som gribb. Jeg er enig, vis litt respekt for gribbene. Flertall mot riving av vindturbinene, som må bety at samene er, ja, en minoritet, ja. Jeg har ikke badet i Norge på 20 år, mens verdensrekorden innehas av tyske Günther, som ikke har badet i Norge på 108 år. Mayhem-konsert avlyst etter nazismeanklager. Ja, for sånt er veldig skadelig for omdømmet til satanister. La oss sette i gang. I kveld har vi med oss to gjester som strengt tatt ikke vi har invitert, men som elefanter som nærmer seg døden, trekkes imot kirkegården når det er deres tid. Jon Almås og Knut Nærum. Først skal vi ta en titt på ukas viktigste saker. Den gode, gamle robotdansen er fremdeles meget populær. Stadig flere vil slippe å se arkitekturen i Oslo sentrum. Folk advares nå mot å gå rett under eldre menn med bart. På Bykle Hotell satser de på kortreist mat. Senere i sendingen skal vi møte en av dem som sitter sent oppe og skriver hatefulle kommentarer på nettet til kvinner og muslimer. Jeg tror ikke jeg sovnet før i 4-tida i natt. Knut og Pernille, ja. Er dere klare? Ja. Følg med her. FNs klimapanel advarer. Den globale oppvarmingen går fortere enn ventet. Tiden er i ferd med å renne ut. Men slapp av! Vi i den norske regjeringen er på saken. Vi er nå i gang med å fjerne all olje og gass fra Barentshavet. Den norske regjeringen, alt skal bort. Ja, det er FN som denne uken slapp den siste delen av sin sjette klimarapport om hvordan det står til med kloden. Vi er på vei utfor stupet. Og vi må gjøre noe nå, som i nå, helst i går. Og da blir norske politikere sånn, spennende at dere sier det. Kan dere definere begrepet nå litt tydeligere? Fordi det er jo et veldig vitt begrep, for hvis det er sånn type Dagbladet-overskriften akkurat nå, så trenger vi ikke å høre på det i det hele tatt. Nei. Vi har jo enda dårligere tid enn det vi trodde. Så nå gjelder det å justere hva vi trodde. Så. Men du, dette har jo vært samme saken. Du har vært her i 8 år, ja, ja. Jeg har vært her i 5 år. Vi har hatt saken om igjen, om igjen. Det er helt likt. Ja, men på den andre siden, det der om at vi må gjøre noe før det er for sent, det har de sagt så lenge nå, at kanskje det allerede har gått over av seg selv. Det er jeg helt enig i. Og så pluss at det at rapporten sier at vi må slutte med å pumpe opp olje, der føler jeg at akkurat liksom, kanskje at norske politikere må ha litt bedre tid til å slutte å pumpe opp olje enn i andre land. For vi er utrolig avhengige av olje her i Norge. Og da er det ikke bare å slutte sånn cold turkey. Du ser på Espen Barth Eide, han driver jo og pumper og leter hele tiden fremdeles, as we speak. Ja, ja. Så her tenker jeg at kanskje FN burde laget en sånn der pumpestopp-app, som han sånn, på lik linje med røykestopp-appen, da kan Espen logge inn sånn, nå har jeg ikke pumpet opp noe på 14 dager, liksom. Jeg pumpa litt grann forrige lørdag, men det var mer sånn men, bare i helgene. Da er du inne på problemet, for hvis du har hatt den appen, når du slutter å røyke, så står du, så mye penger har du tjent. Ja. På den appen hadde du sånn, nå har du tapt 10 milliarder, har du sånn da. Det er det som er problemet. Ja, men så er det forferdelig slitsomt med de folka som går rundt og forteller alle at de har sluttet å pumpe. Sier det litt at det var fiskeriminister Bjørnar Skjæran som mottok rapporten? Ja. Ja. Altså, hvor er det blitt av miljøvernminister Espen Barth Eide? De tenkte, hvem er det som ikke kom til å lese den rapporten? Så spørte de Skjæran, kommer du til å lese den? Kommer faen ikke til å lese den? Nei. Og da fikk han ta den imot, da. Nei, men de rapportene, altså, de slår jo ikke nok på stortromma. Ikke sant? At dette ikke går så bra, og at nå er det steget med 0,75 grader og sånt, det har vi har hørt det før. Ja. Vi biter ikke på lenger. Nei. Så personlig kommer jeg ikke til å bry meg før det kommer en rapport som heter «Vi er fucked, lykke til, ha det bra».
det er kommunikasjonen her med tall som er for dårlig. Ja. Det er på samme måte som hvis du tar et norsk ektepar og sier at ok, i fjor lå vi sammen 1,5 time. Ikke sant? Hva sier det? Sier det totalt gjennom året? Det høres kanskje ikke så veldig mye ut. Nei. Men hvis du regner om i 2 minutter hver 14. dag, så er det ganske mye. Altså, jeg er med på dette samleiefrekvens er med på, men hvordan skal du nå dra dette over i miljø? Nei, det er bare at de må kommunisere det på en annen måte, for det med de tallene og 1,1 og 3,2, det sier jo ikke nordmenn så mye. Om det var liksom 26 grader i fjor sommer, og så... Ja, og så blir det ikke sant? Det må jo være mulig å snakke om temperatur uten å blande inn så mange tall. Nordmenn slipper ut 6,7 tonn per person. Tanzania 0,2. Kan vi spørre om de kan slippe ut mindre, bare gi dem noen penger? De må jo kunne få det ned mot null, synes du ikke det? Knut, du har opplevd flere pandemier. Temperaturer som stiger, og du har sett naturen forandre seg. Hvordan skal jeg... Nå stoler jeg på deg for at du skal trekke dette og snøre dette sammen. Det trenger jo ikke bli så gærent om det blir noen grader varmere. For jeg har sett de filmene om Lillefot og vennene hans, og de hadde det helt greit. Ja, det sant. Men de sier jo faktisk at hvis vi fortsetter sånn her, så kan det bli 3,2 grader varmere, ikke sant? Og nå mener jeg ikke jeg får liksom folk til å få panikk eller noe sånt, men jeg, det tror ikke jeg vi klarer å danse. Så jeg har begynt sånn, bare så smått i garasjen å bygge en båt, litt sånn etter tegningene til Noahs ark, en sånn kjempebåt. Og så har jeg begynt å tenke på hvilke dyr jeg skal ha med. Foreløpig så er min hund og din hund på lista, så det er jo 2 hunder. Et elgepar som pleier å være i hagen. Og så har jeg, da tenker jeg, hva gjelder menneskene, at der kan vi ha en slags audition. At det er ikke sikkert at både Markus og Martinus får plass. Det blir liksom smør på flest, ja, da, på en måte. Ja. Vet du hva det eneste jeg tenker på, når jeg hører FNs klimapanel, det er at... Jeg får lyst til å ha en slags en ytterkledning på hytta. Du tenker panel? Ja, at det er en miljøvennlig ytterkledning. Ja, bedre enn sibirsk lerk, eller? Ja, og keboni og trykkimpregnert furu. Altså at du rett og slett bruker FNs klimapanel. Så det er hjernen din når det er klimapanel, så begynner du å tenke opppussing. Ja. Jo, men, og dette er jo riktig poeng. At i fjor så fikk vi denne rapporten som heter «Nå er det krise nå». Og den rapporten som ble lagt fra nå er en såkalt synteserapport. Det vil si det er en sammenfalling av alle de rapportene som har vært... Det er på en måte FNs greatest hits. Da må vi trykke på den røde knappen, og vi... Vi har ingenting igjen. Nei. Vi har ikke noe mer å skremme med. Nei. Men det blir vannmangel, en kjempeflyktningestrøm. Og vi har jo tjent... Det er vi som har tjent penger på olja. Så det kommer til å... Altså, vi må bygge mur rundt landet, og Equinor skal betale for det. For det kommer til å bli masse flyktninger. Vi må se dette litt fra Norges perspektiv også. Altså, alle er sånn, vi må gjøre noe, vi må gjøre noe. Ingen andre land som gjør det. De gjør jo ikke noen ting, de heller. Det er jo ikke, hvorfor skal vi begynne? Det er ganske vanskelig. Det er 18 land som har fått ned utslippene. Ja, så det er... Vi har også fått inn litt. 5%. 5%? 5%. Men hvor mye har de 18 andre fått inn her? Nei, det ringte jeg i kveld. Ja. Men vi har fått ned veldig lite. Det er veldig lite jeg har fått ned. Jeg tror at AI-teknologi er det vi må stole på fremover. Roboter er jo ikke så opptatt av følelser. De tenker bare hva er mest mulig effektiv løsning for at menneskeheten skal overleve. Og hvis da det er en eller annen sånn der chatboks som finner ut at løsningen er, at vi må fjerne India og legge ned Senterpartiet, vel, da vet vi at det er det vi... Ja. Da er det løsningen. Denne uken kom en ny klimarapport fra FNs klimapanel, og klimapanelet slår fast at det vi gjør de neste 7 årene har konsekvenser de neste 1000 årene. 7 år? Men vi hadde jo 8 år på sist! Det er 7? Ja, det er godt ut. Trygve Slagsvold Vedum, Sandra Borch og Geir Pollestad mener middag uten kjøtt ikke er middag. Senere i sendingen skal vi høre at de nå sitter på partikontoret og gaper mens de venter på at noen skal mate dem med biff. Det er 3 gap en må tette. Jon og Jan, hvilken nyhet er dette? Vi avbryter sendingen med en viktig melding. SV er kritiske til milliardærer som unndrar seg skatt. Særlig Kjell Inge Røkke. Han kan ryke og reise for min del. Vi kommer tilbake med mer om denne dramatiske utviklingen i Dagsrevyen, Kveldsnytt, Debatten, Supernytt og Ut i naturen.
Altså, SV har fått en ny leder, Kirsti Bergstø. Hun holdt sin første tale på søndag, var det vel? Der svarte hun vel først og fremst på spørsmålet hvordan ville en skoleklasse med drama valgfag parodiert en ny SV-leder? Og sånn gjør man det. Ja. Så det var jo mye styr da, så kom hun jo med denne Røkke kan ryke og reise. Det har han jo for seg gjort for lenge siden. Så det, og så, kanskje som kommer godt litt under radaren, så ble jo SV gikk jo inn for at de er for NATO. Mm. Så jeg synes vel egentlig SV egentlig burde valgt et nytt slagord, egentlig. Mm. SV, slapp av, vi kommer dit til slutt. Det tar bare litt tid. Det er en veldig utakknemlig jobb å være SV-leder. Ja. Det er jo som å drive en sånn kiosk med vondt godteri. Kom og kjøp! Brokkolibrus! Slikkeri med fiskesmak! 2 for 5! 6 for 10! Ikke sant? Det er ingen som vil ha det. Nei, det er kanskje 4-5%. Det er din. Men jeg tenker ikke når hun sier de rike kan ryke og reise, så tenker jeg, sitter jeg her, ja, blir mer skatt på oss da. Ja vel. Ja. Det er jo det som skjer, blir mer skatt på oss. Ja, for de skal reise oss, så betaler de ikke skatt. Det har de ikke tenkt. Det er det. Nei. Det kunne jo være en tanke da, altså ha en forsøksordning noen år med selvbestemt skatt. Kjempegod idé. Men hun sa også at hun ville skrote arbeidslinja. Ja. Altså, hun sa faktisk at det er lønna som er lav, ikke trygda som er for høy. Så hun mener altså at alle som jobber skal tjene mer, de som går på trygd skal få mer, og dette skal vi løse ved at alle de rike i landet flytter til Schweiz. Hvis du skjønner denne logikken, Bård, da har du funnet partiet for deg. SV heter det. Nei, men dette er jo nytt for SV. Dette er å få seg en ny leder. Dette er tredje gang på 26 år at SV får seg en ny leder. Ja. Så vi vet ikke helt hva det er. Liksom, hva leder? Nei, det er bare noe som alltid har vært der. Liksom. Man aner ikke hva det er til. Det er som brystvorter på menn. Ja, hva er det? Ja. Ja. Men, altså, har du ikke noe funksjon, brystvorter på menn? Ja, menn kan amme. Man må bare... Det blir en annen debatt. Det skal vi ikke gå inn i. Man må bare suge iherdig og lenge. Jeg går ikke dit. Men altså, mens man stimulerer nedentil. Ja, dette er din feil, Bård. Jeg vet det. Jeg skal ikke spørre deg om noe mer. Nei, ikke gjør det. Nei, ikke spørre meg om anatomiske ting. Det er dumt. Ja. Men... Det er ganske god. Ja. Altså... Ryk og reis, vi må jo huske hvem det er som sier hun er jo nordlending, altså for en nordlending å si ryk og reis, hun har fått mye tyn for det, det er jo ikke en voldsom kraftsalve til å være, det er jo nesten besteborgerlig til å være en nordlending, det er jo det mødre i Nordland sier til ungene sine når de sender dem på skolebussen, så er det sånn, ryk og reis da, venn min, ja, hils den balleknasken av en lærer du har, altså, det er... Folk ble faktisk veldig, dette er hatsk, og det er noen liksom, folk ble... Ja, er dette SV-politikk, at vi skal ta de rike. Tenk at Audun Lysbakken har holdt det skjult i så mange år. Nei, men hun har jo fått bøtter med kjeft også. Til og med næringsministeren sa at nei, vi må ikke snakke hardt. Det er de som skaper jobbene. Det er faktisk bare en gruppe det er lov å snakke hardt til her i landet. Det er de som ikke har jobb. Kirsti, hadde også en veldig offensiv liste på hvilken retning SV skulle ta fremover. Blant annet så vil hun at de heller skal satse på flytende havvind i stedet for å elektrifisere sokkelen med kraft fra land. Og da tenker jeg, har ikke Kirsti fulgt med på debatten om vindmøller? Altså, er det så lurt å smelle opp de nå, selv ute til vanns? Fordi plutselig, hørte vi et ord av det, kommer det noen sjøsamer der, som er vant til, da her pleier vi alltid å gjete sjøkuene våre, og der, ja, og de klarer ikke å kalve med alle møllene rundt, og så blir det masse, du har masse døde sjøkuer da, flytende rundt, sånn. Ja, kanskje sjøsamene har regnvann. Ja, da kan du hjelpe det her. Men grunnen til at du sa Røkke skulle ryk og reis var jo fordi hun er fra Finnmark, og det er veldig mange som er sure på Røkke der, for han lovte jo at det skulle bli lys i husene og masse foredling, og så holdt han ikke det han lovet. Så det er jo det som er grunnen. Altså, han tok jo og fikk masse penger og lovte at han skulle ha foredling på langs kysten, og så, så ble de plutselig lagt ned, for han foredlet de heller fisken på trålerne, så da ble det jo ikke noe lys i husene. Og... Nei. Kjell Inge Røkke, tror du han blir sur på det på ordentlig?
Han har nok stemt SV for siste gang. Det som jeg la merke til var at hun ble valgt via akklamasjon, for det var jo ingen andre som stilte som lederkandidat. Lukter det litt grann diktatur av det, eller? Litt sånn Nordkorea-touch over at alle bare, vi vil ha deg. Altså, for det var jo ingen som sa noe om hvordan de klappet, stod det ingenting om, for hvis applausen sånn, så betyr det jo egentlig det motsatte. Under Stalin, da skjøyte han som sluttet å klappe først. Var det sant? Ja. Du var der, ikke sant? Ja, ja. Og jeg hadde kommet meg til spanske syken. I sin første tale som partileder gikk Kirsti Bergstø til angrep på Kjell Inge Røkke. Bergstø sa fra talerstolen, Røkke ranet kysten og stakk av til Sveits. Han kan ryke og reise for min del. Ganske sterkt, men ikke akkurat noe. Jeg har fått MS. Ja. Nå er det noen du får på nakken. Nei. MS-folk på nakken, nei. Nei. Det skal jeg nok klare. Landbruksminister Sandra Barch har sagt at en kjøttfri middag ikke er middag, og senere i sendingen spør vi hva slags kjøtt de sist hadde til middag. Kinesisk, australsk, mannlig dverg. Det er ikke min favoritt. Men... Nei. Vedum hadde spist en vegetarmiddag en gang i livet, og det var ved en feiltagelse. Ja. Han hadde bestilt en halloumi-burger, og han trodde bare det var en fancy burger. Ja. Han visste ikke at det var en veganer. Han trodde det var sånn halloi-burger. Han visste ikke at det var en veganer-burger uten kjøtt. Nei. Så det var også noen som spurte om han ville ha rundhjuling. Han trodde det var et kjøretøy, så han sa ja. Ja, men jeg er enig med Trygve. Det var en som spurte om han ville ha franske mansjetter. Han trodde det var et klesplagg. Han går på limpinn hver gang. Ja, han gjør det. Enda, det er et kostholdsråd. Ja. Vet du hva, det var noen som spurte om Vedum ville ha knekt nese. Ja. Han trodde det var kortspill. Han skulle være med, ja. Ja, blir med på knekt nese. Så. Ja, det er klart. Ja, han ble med. Og så var det noen som spurte om han skulle ha skallebank, og så prøvde han å bytte til den banken, og det gikk jo ikke det. Nei, dette tullet. Nei, men vi kan flåse det, men jeg er enig. Vil du smake pisken, spurte han. Ja, takk, sa han. Han trodde det var en type krem. Det var det jo ikke. Nå koster du deg, Knut. Ja, jeg liker dette her. Bare, dette er nesten som i gamle dager. Bare kom med dem. Ja. Og hva er et kjøttfritt menneske? Det er bare et skjelett. Det var jo noen som spurte Vedum om han ville ha ballespark. Hva svarte han da? Han trodde det var en type fremkomstmiddel til bruk på isete veier, så han sa ja. Gjorde han det, ja. Jon og Johan, følg med her. Bor du i verdens rikeste land? Med lav kriminalitet og verdens beste velferdssystem, men er enda deprimerad. Prøv badstu, vodka og selvmord, da vel. Det fungerer for oss. Finland, satans lykkelige. Ja, altså, hvert år så lanserer FN en såkalt lykkerapport, som rangerer land etter hvor lykkelige de er. Før så brukte Norge og Trone øverst der, mens nå i den senere tid så har faktisk Norge havnet på 7. plass, og Finland er nummer 1. Og i gamle dager så var jo vi der oppe, og Finland langt nede, og på et eller annet tidspunkt så switcha det her. Og det tror jeg sammenfaller helt identisk med når Sanna Saruma flytta fra Finland til Norge. Ja. Da gikk deres lykke opp, vår ned. Og hvis du går nøyere inn i tallene, så ser du at vi i Norge har et lite lykkehopp hvert eneste år i juli. For da er Sanna på ferie. I Finland. Og Norge går ned på lista. Vi er på 7. plass. Fordi vi har synkende livskvalitet, særlig blant de unge, og økende ulikhet. Og nå flytter jo de rike til Sveits, så det er på vei til å løse seg med ulikhet. Men det er det, så det er, vi går nedover. Ja. Ja, men kan man ta det seriøst, en sånn undersøkelse hvor du spør sånn, hvor lykkelig er du på en skala fra 1 til 10? Det er jo det de måler. Ja. Ja, og i Norge så er det sånn, det er 7,8, altså forskjellen på Finland og Norge, 7,8, 7,3. Ja. Men de som ringer rundt og gjør de undersøkelsene,
Hvem er det, hvem av de i teamet der er det som skal ringe til de som ligger dårligst an? Hvem tar telefonen til Afghanistan? Ja, Afghanistan. For de ligger på bånd. Ja, de ligger på bånd. Ja. Hvem tar den telefonen? Sånn, hei, hei du, jeg ringer ifra... Verdens rikeste land. Beklager å plage deg. Jeg vet at du har mistet begge bena og at familien din er utrydda, men hvor lykkelig er du nå på en skala fra 1 til 10? Jeg så at Israel ligger på 4. plass, 3 plasser foran Norge. Så et land hvor du kan få huset ditt rasert av bulldozere og bli sprengt på bussen, de er lykkeligere enn oss. Ja. Og det jeg tror vi kunne gjøre med det, så bare en tanke, hva om vi okkuperte landet til en folkegruppe som har vært her en god stund? Det står faktisk at Ukraina, som ligger langt nede, på selvrapportering, så rapporterer de nå at de er lykkeligere nå enn før krigen startet, faktisk. Fordi det handler om felles mål, fellesskap og fiende. Ja, men hør da. Og kanskje er det vi mangler, en fiende. Altså, jeg vet brunnsneglene kommer snart, men vi trenger noe annet. Men det er jo noen som mener at grunnen til at vi er mindre lykkelige nå enn før, er fordi at vi ikke småprater, vi snakker ikke sammen lenger. Nei. Ikke sant? Det var en fransk undersøkelse, det, som sa det. På toget og på togstasjonen i Frankrike, så der man før liksom... Man holdt på, ikke sant? Man pratet sammen. Nå sitter de bare med mobilen i hånda og ser apatisk ut. Ja. Og da har du altså en franskmenn som fra før er arrogante, nå også apatiske. Det er ikke svaret på hvorfor er Finland på topp. Tror du de småprater? Hvor mye er klokken? De har ikke klokken, hold kjeft. Det er sånn der. Det er veldig overraskende. Ja. De jeg har som referanse på finner, det er Janne Ahonen og Matti Nykennen. Ja, de var jo ikke noe lykkelig i det hele tatt. De var jævla surpumper. Mm. Selv om de vant. Det, absolutt, vi skal se mot Finland. I og med at de ligger over, så må de gjøre noe riktig. Vi må bare ikke la oss forlede til å tro at det er fordi at de tar så mye bastu der borte. For vi kan ikke få opp flere bastuer i Oslo nå. Det finnes jo ikke én brygge som ikke har bastu. Det er jo ikke mulig å se Munch-museet lenger på grunn av alle de bastuene. Det er så mange damer i 40-årene der med lue og badedrakt som bare, vet du hva, dette trengte jeg. Kom igjen, jenter! Da blir jeg deprimert. Jeg orker ikke mer av det. Jeg har ikke forsket på hvorfor finnene er lykkelige, men jeg leste at de har 130 mil grenser mot Russland, og de har nettopp meldt seg inn i NATO. Så kanskje det vi skulle gjøre var å melde oss ut av NATO og så inn igjen. Ja! For å få en lykkebuss. Og vervepremie. Ja. Ja, det tror jeg. Hva tror du du får hvis du... Nei, jeg vet ikke. Sengesett. Sengesett med sånn Jens Stoltenberg i helfigur. Og det hadde jeg blitt kjempeglad for. Ja. Elsker Jens Stoltenberg. Sovner med Jens Stoltenberg hver kveld, tenk sånn. Jeg er hyggelig med deg også, altså, Dagfinn. Men... Ja. Men da står det at natt av Jens. Natt av Jens. Norge er nå det minst lykkelige land i Norden. Her skulle jeg sikkert hatt litt mer om saken, men jeg hadde det ikke bra i går. Jeg var ikke så lett å finne på ting da jeg lå på dusjgulv og grått. På dusjgulvet, så du lå kveilet nede, ja, i bunnen av dusjen. Øfte høres ikke noe av det. Ja, kabinett også, det er trangt. Får jeg ikke opp døra, altså. Ja, det er ikke noe av det. Litt senere i sendingen skal vi høre at årsaken til at Norge faller på lykketoppen kan være at folk har en noe pessimistisk grunnholdning. Ødegård kan få en hotelldør i huet i dag, han også, så våkner ikke han i morgen. Nei. Det felles for den lista med de 10 landene er jo at vi bruker mye antidepressiva. Altså Finland, Island, som ligger på tredjeplass, er på toppen i antidepressiva. 330 000 nordmenn går på antidepressiva. Mm. Så alle de landene som ligger høyest på lykkelig, er høyest på antidepressiva. Mm. Det er så vi burde bli tatt for doping. Ja. Det sto jo også at en måte å bli lykkeligere på, det var, altså du kan få det som heter helpers high. Ja. Altså du kan hjelpe andre. Hjelp en turist med å finne veien. Hjelp naboen å ta i et tak. Ja. Men da tenker jeg sånn, da får det hele være greit med 7. plass. Det er topp 10. Ja, det er bra det. Dette er Pernille Sørensens siste sending, og senere i sendingen skal vi høre kringkastingssjefens ord om Pernilles 8 år inni på nytt. Vi kommer ikke til å inngå en sånn type avtale igjen. Det mener vi er feil. Denne
Denne uken kom altså nyheten om at Pernille slutter inn i på nytt. Det lager det selvfølgelig Dagblad sak på. Men de hadde også mange andre nyheter på forsiden akkurat da. Så spørsmålet er, hvilken av disse overskriftene handler om at Pernille gir seg? Veldig trist. Det er akkurat sånn forsiden var. Veldig trist. Var en forreder. Nå kom deg ut. Utsatt for vold. Utestengt fra ICA-butikk på livstid. Det er i hvert fall ikke den var en forreder, for den husker jeg, den handlet om Knut, hvor vi fant ut han stod på gærne side under krigen. Ja. Det var derfor han måtte slutte. Det var, det var den gangen, ja. Mm. Det er ikke kom deg ut heller, for det var jo det første Pernille sa til meg når jeg begynte her. Kom deg ut, du er for mørkt å være her, sa hun. Så, det var, så den er det ikke. Jeg ble utestengt fra en butikk en gang, fordi jeg ikke ville gi meg på pris. Du ville ha det billigere? Ja, så visste det seg at det er butikken som ikke skal gi seg på pris. For du prøvde å prute, du. Jeg gir meg aldri på pris. Men du skal slutte? Ja. Jeg skal slutte. Etter? 8 år. Ja, jeg gruser ikke dere der, da. Nei, det er som å... Jeg var i 17 år, så slutte etter 8 år. Det er som å gå i pausen. Pernille Sørensen sier farvel til det hun beskriver som en fantastisk epoke i mitt liv. Men det du ikke vet, Pernille, er at programmet i kveld skal være i 3456 timer! Du skal aldri slutte! Pernille Sørensen sier hun skal jobbe med flere andre prosjekter fremover. Når alle disse ballene lander samtidig, blir det vanskelig med en fulltidsjobb som Nytt på nytt. Hører du det, Johan? Det er en fulltidsjobb. Pernille sier... Ja. Var det den stolen du har snakket om? Ja, Pernille, du har klaget på stolen din. Ja, at den knirker og ikke kan justere. Jeg har spurt i 8 år om... Ja, og nå skal vi fikse den, så nå kan du reise deg opp. Ja. Er den fiksen? Du kan sette deg her. Ja, og så er det den der løftemekanismen til den som skal overta. Pernille, du har klaget nok, du vet hva som gjør. Da kan du sette deg her. Sånn. Og så kan du lukke øynene. Og så må du ikke åpne før jeg sier det. Du flink pike? Ja. Lukk øynene. Ikke begynne å grine med en gang. Nå kan du åpne øynene. Norsk politikk, så ser jeg på nytt. Og da forstår jeg
hvorfor det var lurt av meg å være i Brussel i de årene du herjet med norske politikere. Tusen takk for 8 fantastiske år, Pernille. Det var varmt.